Yrkestittel løsningsarkitekt. Jeg begynte som utvikler, jobber med database og databaseteknologi, og gått gradene til å bli arkitekt. Det jeg liker best med jobben min at jeg får møtt mange faglig dyktige folk. Jeg er omringet av mange sterke teknologer og lærer mye nytt hele tiden. Årsaken til at jeg begynte i Communicate var at de har sterk fokus på det å kunne utvikle seg faglig. Vi har blant annet sånn fagsamlinger, og hvis man har lyst til å dra på kurs, så får man til det. Samtidig som vi også jobber med ny teknologi. Det er ikke bare at man lærer teorien, men man får faktisk prøvd ut i praksis. Det er noe som jeg synes er veldig spennende.